Yes, da har vi fått et oppdrag på Håkjerringholmen, nord for Tromsøya. Vi har satt full spiker. Det tre pakk som bor, og de rekker mot land. Området havaristen ligger i et passelig strømutsatt område, og det gjør jo det at posisjonen kan endre seg, og at situasjonen kan forverre seg. Vi har 28 minutter til vi framme på stedet. Da har vi fått kontakt med forbipasserende av havaristen. Vi har fått beskjed at han så å se rek på land, så nå forbereder vi da mannskapet på hva vi må gjøre når vi kommer til stedet. En mann står oppe på øya og skal vinke til oss. De står tørt. Båten har en halvannen meter sjø under kjølen. Vi har fått beskjed at båten har ikke vært i kontakt med land. De står og holder fysisk vekk fra land. Så vi blir å trekke båten ut, sikre den, og så blir vi gå inn og hente de tre fax som står på øya her. Jeg håper bare den klar. Oppdraget var litt vanskeligere enn vi først trodde. Hovedgrunnen til at vi måtte sette i land en person et stykke unna havaristen, var fordi at det var litt grunt og veldig mye strøm i området, som gjorde det veldig vanskelig for redningsskøyta å trygt kunne bevege seg inn til havaristen. Nei, som egentlig alle andre tromsøværinger, så når det er fint vær, drar man ut inn på noe, både i start og på båten, og båten gikk fint. Så stod vi rolig og skulle starte båten, og det ble ingen start. Etter litt feilsøking for å finne ut hva problemet var, så ble redningsskøyta alternativet vårt. Så får vi nyte dagen på en annen måte. Vi har fått tauet båten inn til verkstedet. Alt i alt gikk det bare godt, og det var tre kjempefornøyde ungdommer som vi fikk levert tilbake i Tromsø.